da, en av gutta, han har spilt på Vålinga og seilt på Kalkutta. Ja, svigerfatteren, han er en av karene, for han har hogd tømmer i Sahara. Død er ikke trær i Sahara, ble folk å si. Nei, ikke nå, nei, svarer svigers. Svigerfatteren satt i stand motorsaga i fjor, og brukerne hadde alt mellom himmel og jord. Der er gammel jobe av museumsårgang, i hvert fall høres den sånn uten å gå på tomgang. Barsebekk 2. Fyrer med diesel, smører kjede med smult, og rører tyttebær med en om høy.